Hei og velkommen til Nordisk Fiskestyrs YouTube-kanal. I dag skal vi begynne en maver som strengt tatt ikke en maver. Vi skal begynne en Chernobyl Ant. Det nok opprinnelig en imitasjon av en siris, cicada eller en gresshoppe, men som fikk navnet Chernobyl Ant. Jeg begynner flua i tre forskjellige størrelser, og den kan brukes både til laks, sjøørret og ørret. Den en ganske enkel flue å binde. Består bare av krok, bindetråd, foam og bein av gummi eller silikon. Men det litt viktig at man velger ut de riktige krokene, de riktige bindetrådene og riktige tykkelser på foam for å lykkes. Så vi begynner med å se på krokene først. Den minste utgaven binder jeg på en Gamakatsu 314 størrelse 8. Mellomstørrelsen, som vi skal binde etterpå nå, den binder jeg på en bomberkrok fra Patridge, også i størrelse 8. Men det en mer langskaftet krok, så den da mye større enn Gamakatsu-kroken. Den aller største binder jeg på en Gamakatsu 314 størrelse 4. Når man velger krok til den flue her sånn, så legger jeg vekt på at den skal være sterk, den skal være lett og den skal ha et bra krokgap. Originalt så bindes den på en langskaftet tørrflykrok. Men langskaftet tørrflykroker retter seg ut forholdsvis lett, så vi styrer unna de. Bindetråd. Man kan binde alle størrelsene med Uni 60 eller med en UTC 140. Jeg har en liten forkjærlighet for å binde den minste med Uni 60. Den litt tynnere enn UTC 140. Uni 60 på 2 mm foam. UTC 140 på 3 mm foam. For å stanse ut foamen, så bruker vi et stanseverktøy. Leveres i en pose med verktøy og en gummiplate som underlag. Og når man stanser ut foam da, så får man foambiter som ser sånn ut. Så verktøy finnes da i tre forskjellige størrelser. Og da det slik at den minste gir en kropp på 31 mm, mediumen 38 mm og den største 44 mm. Den aller minste begynner vi med 2 mm foam, de to største med 3 mm foam. Fargemessig så kan du tulle og tøyse mye her. Kanskje best vanlig å lage de to største i kombinasjonen chartreus svart, oransje svart eller helsvart. Det gjerne de størrelsene som brukes på sjøørret og laks. På den minste, da, som stort sett en rødt utgave, så kan man bruke jordfarger hvis man vil det. Men det funker også bra med chartreus og oransje. Ikke henge det opp i alt mye i fargen på flua her sånn. Bruk det du har. Toppen, sighteren på flua, alltid gul foam 2 mm. På bein, litt av det samme på fargevalget der. Jeg pleier å prøve å finne en farge som følger underkroppen litt. Du kan bruke gummibein og du kan bruke silikonbein. Gummi lettest å binde inn. De runde. Det bare løfter dem på plass og de ligger der de skal med en gang. Men gummi kan råtne. Silikonbein, firkanta, kan vri seg litt når du binder dem inn. Men de veldig, veldig bevegelige og de varer lenge. Både gummibeina og silikonbeina får du i veldig mange farger, så du kan enten da følge fargen på underkroppen på flua di, eller du kan lage noe som bryter litt med det. Da går vi til bindestrikka, og så binder vi en Chernobyl Ant. Da skal vi binde en Chernobyl Ant i størrelse medium. Da bruker vi en bomberkrok fra Patridge i størrelse 8. Foam 3 mm. Og før vi begynner å feste bindetråden på kroken, så skal vi tenke litt på hvor langt tilbake vi skal. Denne kroken begynner å bøye seg ganske tidlig. Det betyr at vi skal prøve å nå et punkt som rett bak krokspissen. Viktig å starte på riktig plassen når man binder en Chernobyl Ant. Det gjør hele forskjellen. Det veldig repetitive oppgaver på denne flua her sånn. Mye av de samme tingene som går igjen hele tiden. Viktig å hele tiden bruke bindetråden riktig. Stramme så mye du bare tør. Det går an å binde denne fluen her med superlim også, for å unngå at foamen roterer når du begynner å bruke flua. Men hvis man nøye med bindetråden, så slipper man det. Vi skal bruke litt superlim helt avslutningsvis, men
bruker ikke superlim for å feste foamen til kroken. Sånn, der har vi et bra utgangspunkt. 3 mm foam, stansa ut av mediumverktøyet. Den er nesten 4 cm. Pass på at vi har litt stikkende ut over krokøyet, eller ganske mye faktisk. Det skal være en liten front på flua. Så fester vi inn første foamen med 2 runder med bindtråd. 2 runder. Folder foamen svagt over kroken og strammer rett ned med bindtråden. Legger tredje tørn. Fjerde, femte, sjette og sjuende. Strammer godt til. Da har vi et bra fundament. Så skal vi danne kroppen. Det blir 3 kuler med foam. Prøve å lage de kulene sånn omtrent like. Bretter foamen fremover. Former den svagt over kroken. 2 runder med bindtråd. Presser foamen litt rundt kroken, bare svagt. Strammer rett ned med bindtråden. Og så legger vi et tredje tørn. Før vi lurer oss fremover til neste ledd. Strammer 2 ganger og et tredje. Når det gjelder det med stramming, så når du begynner Chernobylant, så er det egentlig bra hvis du skjærer av foamen med bindetråden av og til. Det betyr at du ligger helt opp på grensen av hva foamen tåler, og det gir deg også sterke fluer. To runder. Folder litt, strammer rett ned. Og når vi er foran her, så skal vi ta 3, 4, 5 runder med bindtråden. Og så skal vi tilbake. Vi lurer oss skrått bakover. 1 runde ekstra bak der. Lurer oss bakover. 1 runde ekstra bakover og 2 runder ekstra. Sånn, nå sitter dette her ganske bra. Spesielt bak her. Foran her så er det litt løst, men det kommer du til å feste ytterligere etterpå. Da er den svarte ryggen. Legger den oppå. Prøver å få den til å gå i flukt med underkroppen. Disse skal limes sammen etterpå, så det er fint om de er helt jevne. 2 runder bindtråd. Holder formen på plass og strammer rett ned. Dette er punktet hvor vi skal binde inn beina, så vi kjører på med 3, 4, 5 runder med bindtråd. Beina har vi klippet til 4 gummibein som er på 5 cm. Og når vi da folder de rundt bindetråden, så blir det 2,5 cm bein. Og vi bare løfter de på plass. Sånn som det her. Justere litt i rand. Strammer til. Et ekstra festetørn. Og samme på min side av kroken. Folder gummibeina rundt bindetråden. Og løfter på plass. Så tar vi 2 bakre beina. Bretter litt bakover. Og så legger vi på 1, 2, 3 runder med stram bindtråd. Da sitter bakbeina. Så må vi frem med bindtråden. Gå skrått over. En gang ekstra i det leddet. Skrått over. En gang ekstra. Skrått over. Og et par runder med bindtråden. Før vi nå skal binde ned ryggen.
Da er det viktig at du stryker formen hardt ned mot kroppen, så det blir et strekk i den. Før vi legger to runder med bindtråd over. Og strammer til. Da lager vi en, to, tre ekstra runder med bindtråd der. Nå sitter den godt i front også. Siste beinpara, samme måte å binde inn på som vi gjorde bak. Folder det rundt bindtråden. Løfter det på plass. Nå tok jeg på min side av bindtråden først. Det spiller ikke noen rolle om du tar de fra deg eller de mot deg først. Løfter på plass. Holder de bakbeina bakover, eller de som peker bakover, bakover. Tre runder med bindtråd. Så kan man justere litt hvis det er noen bein som er i står helt gærent. Det ser greit ut. Da gjenstår det å sette inn en sighter på toppen. Det er bare 2 mm foam som er litt smalere enn ryggen. Bindes inn mellom de to frambeina. Et tørn med bindtråd. Strammer rett ned, så hardt vi tør. Sikre med 2 og 3. Holder bindtråden stramt nå. Bretter alt bakover. 1, 2, 3, 4 surringer der. Før vi legger 2 avslutningsknuter med VIP-finish-verktøy. Første knute. Strammer godt til. Strammer til. Klipper av bindtråden. Da gjenstår det bare å justere høyden på sighteren. Der. Man kan si seg ferdig med flua nå. Jeg bruker å legge superlim mellom foamen her, foran og bak. I tillegg så legger jeg litt lakk på surringene her nede. Selve liminga må du nesten ta flua ut av stikka for å få til, så da har vi juksa litt. Der har jeg flue som er ferdig limt med superlim. Bruker bare vanlig zappagrep eller et annet superlim. Ikke alt for mye. Klemmer sammen, og i forkant så klipper du så de her går i flukt, og så runder du av kantene litt svakt. Ferdig.